Hei alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Dette her er min første video på min egen YouTube-kanal. Så jeg tenkte å introdusere meg, så dere blir litt kjent med hvem jeg er. Jeg heter Mathias Håvin, jeg er 22 år gammel, og jeg er adoptert fra Colombia og kom til Norge når jeg var 3 år gammel. Jeg er født i feil kropp, som vil si at jeg ble biologisk født jente, men jeg har alltid følt meg som en gutt. Så jeg går gjennom en kjønnsskifteprosess på Rikshospitalet, og jeg har ikke begynt på hormoner eller tatt noen operasjoner enda. Så på min YouTube-kanal så kommer jeg til å legge ut videoer om hverdagen min, om prosessen min, litt sånn forandringer, og eventuelt snakke litt om fortiden min, og liksom snakke litt om hva jeg har gått igjennom for å komme til dit jeg er i dag. Jeg håper jeg kan hjelpe andre som er i samme prosess som meg, og vise at du er ikke alene om å gå igjennom denne prosessen. Det er flere der ute som gjør det samme som deg, og selv om ting kan være tøft av og til, så kommer det til å gå bra, men det tar litt tid. Denne prosessen tar veldig lang tid, og det er mye venting og sånn, så det er bare å smøre seg inn med tålmodighet. Det var litt om meg. Jeg kan si litt grunn til hvorfor jeg vil begynne med YouTube. Det er jo fordi jeg har lyst til å fortelle min historie. Og som sagt, hjelpe andre som er i samme prosess som meg. Og ja. Så jeg håper at du har lyst å følge meg i prosessen min, bli med meg på denne reisen. Jeg er litt usikker på når jeg kommer til å legge ut videoer og sånn, men jeg tenkte å prøve å legge ut videoer en gang i uka. Jeg må bare finne ut av hvem dag og sånn. Så håper du følger meg og subscriber og liker denne videoen. Så ses vi igjen snart. Ha det!